Ok. Da må vi gjøre triks nummer to. Hei, som foregår sånn som det der. Sesong 10, folkens, har nå kommet. Det vil da si at arena hadde blitt resettet. Alle poengene har gått til null, og det er et nytt poengsystem. Jeg skal prøve mitt beste å gjøre en god innsats i løpet av sesongen her, og få mest mulig poeng som overhovedet mulig. Og det kan bli spennende. Jeg skal da kjøre på med første arena-match min i sesong 10 i dag. Jeg gleder meg utrolig masse. Husk å være på Instagram. Jeg har veldig lyst til å nå 10.000 følgere, altså hjelp meg til det. Husk å like videoen, husk å kommentere, og abonner hvis allerede ikke gjort det. Kan jeg få noen bra skister her? Still, nå kommer sikkert sammen med en gang. Please, ikke gidda. Ikke gidda, så kommer jeg et våpen. Spennende å skje, det blir spennende å skje. Han har fått våpen i alle fall. Spennende. Han stukker inn. Stakker den inn. Det er en ut i alle fall. Nice. Big. Stop it. Get some help. Jeg tror han bare seriøst snakket inn i huset, så at han bare ut igjen. Jeg tror han bare skjønte at han nå var Nora vi inn i huset. Da stikker han. Ah, kom igjen da. Ok. What? Ah, hit da! Jesus Christ! De dør litt! Wow! Ikke vær så aggressiv da, kompis. Herlig! Allerede for sikkert oss to kill. Ja, det er solid, ass. Det er seriøst solid. Skal vi se. Det var ikke noe bedre her, vel? Her var litt wood, her var litt andre saker. Ok, kjempebra. Fate of Fields overrasker jo. Nice. Oh, Jesus Christ. Den kunne jeg ta meg lett om med den blå hjernen sin. Den er jo livsfarlig. Ja, vel? Det var ut, alle kompis. Jeg syns jeg hørte en spiller, ass. Jeg syns jeg hørte det. Det var et eller annet som bare forundret meg og bare sånn, ei, det er en spiller til her. Og så kom den bak meg, han skjøter heller ikke. Jesus Christ. Altså, jeg tar veldig lett på spillerne. Og det er overhovedet ikke bra. Skjerp deg, Fredrik. Som vanlig så er det så alltid springs nedbombardert. Så det var jo ikke måte på hva som har skjedd der, jo. Å, fy flate. Det er minheten her, skal jeg avfølge. Og så skjer med husene, da. De er jo sønderknust alle sammen. Jeg synes det har vært en robot som har gått der, jo. Jeg har bare hoppet på alle husene, bare for morens skyld. Bare for å være en idiot, så har jeg bare hoppet her, jo. Wow! Ok. Hæ? Hva er dere for, liksom? Push meg, push meg til. Ja, det er ikke sånn dusjma. Ja, men, jeg turbo-bulder jo! Sorry, kompis. Jeg vil at du skal pushe meg. Sorry. Åh, kompis, beklager. Ikke tro at du kan lure meg. Du kan ikke lure en luring, vet du. Det går ikke. Åh, hater den der, ass. Seriøst. Sånn, der, fett. Du kan ikke lure en luring. Det går ikke. Dessverre så er jeg som luringen her. Altså, seriøst, det har vært noen byggefights her, ass. Det har det. Det er imponerende. Det er kult å se. Det er en rift i alle fall, vet jeg. Så mye, vet jeg. Hopp inn her. Og så er vi på den. Så er vi på den, så er vi på den. Blokken er i midten. Alright, alright, alright. Spennende. Veldig, veldig spennende. Har en spillende der. Jeg er veldig vant til å pinge folk. Jeg aner ikke hvorfor jeg er vant til det, men jeg har bare blitt utrolig vant med det. Står det en keys oppe, eller? Nei, jeg gjør ikke det. Jeg gjør ikke det, ass. Jeg ser syn, da kompis. Jeg ser syn. Oh, shit. Oh, hell no! Nei, seriøst, livret for jeg robotene. De robotene synes jeg er seriøst overpowered. Som bare det.
Nei, jeg kunne ikke, jeg så livet fra roboten hans. Han er skummelt. Altså, la meg sitte eller med åpne øyne og se på Annabelle i en skrekkfilm eller noe sånt. Vær så din, jeg vil ikke fighte en sånn jævlig robot. Ikke gitt, takk. Skyt noen der litt mer enn jeg egentlig hadde lyst til, men ok, det går helt fint. Men hva som skjer med at folk ikke har budd da? De har liksom alt annet, men budd? Nei, det har de ikke i det hele tatt. Jesus Christ, det er de lett på da. Altså, jeg har egentlig bare lyst til å bare lære meg tilbake her og se på denne fightet. Legit, liksom. Kan ikke jeg bare se på dem her fight, liksom? Kjære! Her er det Titanfall, jo! Det er ganske morsomt, faktisk. Det er ganske lettest. Fighte! Nei! Hallo! Jeg har lyst til å være vittne! Jeg har VIP-plassen! VIP pluss deluxe, alt inkludert... ...plassen! Kjære her! Jeg tror han har kommet med meg, bare... What? Det skjer ikke. Kan du satt han på plass? Kompis, sett han der på plass! Smekken! Ta frem beltet og bare... Smekken! Han stikker av, kompis! Nei, det er svagt, ass. Det er særlig svagt, kompis. Kom igjen, da! Nå vil jeg se fight! Jeg vil se en real fight, her! Jeg vil ikke gidde å komme hit engang. Jeg sier bare... Ikke gidde å komme hit engang. Jeg draff en. Kan jeg dø? Tusen takk. Det var jo veldig hyggelig da. Jeg traff en på 100, tok til det der svære roboten hennes. Han hadde jo null kontroll på hvordan han brukte nå, så da tenkte jeg bare, ja, men da utnytter sjansen da. Den er greia du. Kom igjen nå. Den roboten da. Fem spillere igjen. Handle. Kom igjen da. Ok, da må vi gjøre triks nummer 2 da. Hei, sånn foregår sånn som det der. Beklager, jeg skjønner sånn som en kompis, jeg skjønner den. Men det fungerer bare ikke på meg. Uff. En annen ting som ikke fungerer på meg, det er Nightis. Den fungerer så absolutt ikke. Vi har 2 spørre igjen, meg mot en T. Og det er garantert han som er der, ikke sant? Det da. Godt igjen. Men det er styggen der, ass. Ja, det er styggen der. Grattis, du har øyeglene. Men kan man si til deg at det er akkurat det jeg ønsker at du har, også? Ah, jeg var seriøst så nærme på det der! Jeg tenkte trappen, men han var jo så aggressiv, vet du, men nei. Nei, Fredrik, du er dårlig. Du er dårlig, Fredrik. Nei! Du er så dårlig. Men herregud, woohoo! Ja da! Herregud, så deilig! Fortnite, I'm done with you, I'm done! 10 kills, første matchen min i arena. Victory Royale. Det blir ikke bedre, jeg får ikke bli seriøst ikke bedre enn det der. Woohoo! Ah, fy flate, så herlig! Ah, jeg digger det! Husk å gi en stor tommel opp, kommenter i kommentarfeltet, abonner hvis du allerede ikke har gjort det. Så snakkes vi, ha en fantastisk fin dag, ha det godt. Okay.
My check the rap manana. I'ma pay my debt.